Velkommen så mye tilbake til enda en ny vlogg her på kanalen min. I dag så skal jeg dra av gårde med tog, fordi jeg skal på enda et MBFU-arrangement. Vi har akkurat vært en liten tur oppover og kjøpt et nytt kamera, faktisk, som jeg prøver for første gang nå, så jeg håper at det er bra. Ja, nå skal vi bare kjøre til toget, og så tenkte jeg å ta dere med på den helgen her. Jeg gleder meg veldig. Det er veldig mange jeg ikke har møtt før. Jeg håper at det blir superkoselig. Jeg skal uansett ta dere med. Nei! Jo! Du tuller? Nei, vi gjør ikke det. Det var gøy! Ok, dere, nå har det skjedd noe veldig vilt. I løpet av de to siste minuttene nå, så har jeg kjøpt meg en leilighet. Vi skal ta over om bare litt over en uke. Så nå er jeg litt sånn, fortsatt. Jeg har stresset så mye den siste uka her, og ikke hatt noe bra i det hele tatt, og sove dårlig og alt mulig. Så nå er det bare i boks, og jeg vet at jeg kan flytte hit snart. Forresten, si fra hvis dere vil ha flyttevlogger, for det kan jeg absolutt få til. Ja, jeg måtte bare si det. Jeg bare si unnskyld, holdt jeg på å si, at jeg har ikke filmet noen ting. Fordi i sted, når vi var ute og spiste, så var jeg tom for strøm, både på kamera og på mobilen. Det fikk jeg ikke filmet, men det var egentlig litt ondt fordi vi har hatt så sykt koselig. Vi har vært ute og spist, og så har vi vært litt sosiale og sånn bare på kvelden. Jeg har skiftet til det greiene her. Ja. Velurstoffaktig. Nei, det er det ikke. Sånn diggstoff i hvert fall, og sånne sko. Jeg fikk ikke filmet noe i hvert fall, og det var veldig dumt, men jeg skal prøve å få det til bedre i morgen. Skal jeg legge meg, og så ses vi snart. Nå har jeg akkurat kommet fra frokost, og jeg filmet ikke der, fordi jeg hadde seriøst verdens kjipeste frokost. Nå glemte jeg hva jeg skulle si igjen, men jeg skulle egentlig bare si, tror jeg, at nå skal vi snart dra til et bibliotek som jeg akkurat fikk vite at har kantine og alt mulig. Jeg vet liksom ikke om det er fordi at det er veldig spesielt å ha på et bibliotek, eller om det bare er for at jeg er fra Kragerø. Men uansett, vi skal dra dit nå. Ja, jeg har på meg det her. Sånne... ja, rosa velursko, en hvit bukse og den her oransje. Jeg håper at rosa sko og oransje genser passer sammen. Hvis ikke, så har jeg et lite problem. Ja, det var vel egentlig bare det, tror jeg. Jeg skal prøve å filme etterpå, men det er litt sånn... jeg kjenner ikke de her så godt og sånn enda, og det er litt kleint å bare... hei, hei, nå skal jeg trykke et kamera opp i trynet ditt. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Vil du ha deg? Vil du ha meg? Nei, nå filmer jeg det. Hallo, blokk 1. Ja, her er vi alle. Til Region Øst. I MBFU. Det er veldig gøy. Ja, her er klubben. Her er klubben til Kristoffer. Ikke spørre åpningen. Ja, i hvert fall. Og så etterpå så skal vi på bowling. Og så skal vi på drapsbad i morgen. Nå er vi på tur. Vi skal lete etter en butikk. Og ja. Jeg og Ingevild gikk uten jakke, og ja, vi angrer litt på det nå. Fordi at vi fant ut at det tydeligvis var litt lengre enn vi trodde, men det går bra. Vi håper vi ikke dør. Jeg tror det er bortover her. Her har vi Emilie og Ingevild og Silje. Hva har vi gjort? Nå har vi nesten fått årsmøte. Og det er nettopp ferdig, så nå venter vi på lunsj. Og så har vi et sånt barn med snakker her, og Helene var dritflink. Vi var både i styre og på et landsmøte. Dritflink! Nei, men det var et vellykka årsmøte i hvert fall. Ja. Nei, men nå sitter vi bare og slapper av litt imens, og så skal vi snart spise. Ha det! Hei, Ingevild. Hallo. Gikk det bra? Hva fikk du? Jeg gikk
Jeg vant to runder hvert fall. Ser, jeg fikk alltid null poeng, og jeg tappte hver gang. Ja, det var drittille. Jeg tappte hver runde, og jeg fikk ikke til noen ting. Nei, ikke jeg heller, da er vi i hvert fall to. Ja, det er bra. Når man ikke er slid. Når farten går fortere og fortere. Tilbake til bilen. Jeg er dritsliten etter en super innholdsrik helg. Det skjedde veldig mye bra. Det er jo en skikkelig, skikkelig søt gjeng. Så hvis du sitter der hjemme og er blind eller svaksynt og ikke har meldt deg inn i Blindeforbundet eller MBFU enda, så gjør det, fordi da kommer du til å treffe masse, masse koselige mennesker. Det var dritfullt på toget når jeg skulle kjøre hjem, så jeg måtte stå nesten hele veien. Ja, så nå kjenner jeg i hvert fall at det skal bli sykt godt å få slappe litt av et par timer eller noe sånt før vi skal ut en tur videre i kveld. Vi er hos mormor. Vi har spist sykt digg mat, og vi har spist suppe, fordi det er seriøst noe av det beste jeg vet. Prøv å dra litt kamerasky. Men det er ikke du, Vilma. Neida. Men! Og da sa Bjarne. Nei, da sa Finn. Bjarne, Bjarne, Bjarne. Og med Bjarne borte Finn, så sa Finn, Finn, Finn. Ja, han gjorde det. Nei, Finn. Bjarne løp ut til Finn og sa Finn, Finn, Finn. Bjarne, Bjarne, Bjarne. Grønne, grønne, grønne. Prøder, prøder, prøder. Jeg er litt sånn der, hva heter det da? Litt sånn der mormor. Nå er vi hos mormor. 12, 13, 14. Har du ventet henne på toget nå, eller? Ja. Ja, jeg tar vel ikke. Nå sitter vi hos mormor, og som dere så klipp av, så har vi fått spist sykt deilig suppe. Det er seriøst noe av det beste jeg vet. Og jeg var så sykt sliten etter helgen, og det var nydelig å komme hit og få vite at jeg skulle få mormors suppe til middag. Så nå er jeg god og mett og klar for kvelden snart. Jeg sovna liksom en time i stad med en gang jeg kom hjem, fordi at jeg var så sykt sliten. Kutt! Det var egentlig bare det for nå. Vi snakkes etterpå. Nå skal jeg legge meg hvert eneste øyeblikk. Jeg er som sagt skikkelig sliten. Jeg tror egentlig ikke at jeg har fortalt helt hva vi har gjort i dag, før vi dro hjem. Men vi har vært på Drammensbadet. Og vi har badet, no shit. Nei, men vi har egentlig bare badet, og da følte jeg at jeg kunne ikke filme der inne, liksom. I hvert fall, dere skjønner sikkert det. Men det var egentlig liksom det eneste vi gjorde hele dagen, så da ble det ikke så mye oppdatering her, da. Men jeg håper dere likte vloggen, uansett at jeg fikk med litt fra resten av helga. Så må dere veldig gjerne gi videoen en tommel opp hvis du likte den, og gjerne gi meg tilbakemeldinger hvis dere liker å se vlogger og har lyst på flere. Sosiale mediene mine ligger selvfølgelig linka under i beskrivelsen, så finner du meg overalt der. Nå skal jeg ta kvelden og sove med kjempegod samvittighet. God natt!